Og stress og forarbeid, men vi kom i mål. Gud har ført oss sammen, det blir en spennende tid. Det startet når vi gikk på Ansgar i 2009. Sammen nå. Ta vare på de minner som du får på veien. Da er det en veldig stor glede for meg og for første gang få lov til å presentere ekteparet Reidun og Morten Bilstad. Reidun og Christian Bilstad. Han ligner litt, da, gjør du ikke det? Min kjære Christian, du vet at jeg elsker deg. Hele mitt hjerte.